Jula gjør livet enklere. Hos oss finner du alt du trenger til prosjektene dine. Og akkurat nå har vi lave vinterpriser. En kraftig oljesmurt kompressor med en tank på 24 liter til utrolige 499 kroner. Et lettmontert vinduesviskeblad som passer til de fleste bilmodeller, nå til kun 29 kroner. Og en IP-klassifisert lysarmatur med hurtigkobling til utrolig 199 kroner. Finn flere kupp i vårt nyeste kampanjeblad på jula.no. Velkommen til jula. Alt til hjemmefiksere og proffe.